Da dere, skal vi sette i gang? Så kom til en behagelig sittestilling foran på matten din. Så finner du litt lengde langs ryggsøylen og nakken. Blikket faller ned litt foran oss, vi lukker øynene, og så skal vi bruke litt tid her nå til å samle tankene, fokuset og oppmerksomheten vår. Så legg merke til følelser, tanker, energien din. Hvor er du i dag? Hvordan har du det egentlig her og nå? Og hvis du ønsker å sette en intensjon for praksisen, eller en intensjon for slutten av praksisen, så kan du gjøre det nå. Og når du føler du har litt tanker rundt dette, så skal du faktisk gi slipp på intensjonen din. Gi slipp på tankene dine, følelsene dine. Andre forhold, relasjoner, situasjoner, alt sammen. Bare kutt i trådene, gi slipp, la det gå. Vi er bare her og nå. Så skal vi ta en liten stille meditasjon på ett minutt. Og hensikten med all meditasjon er tilstedeværelse. Så det eneste vi skal gjøre her er å bare sitte og lytte, observere alt det som skjer rundt oss, men kanskje også det som skjer inni oss. Da tar vi ett minutt. Så når du er klar til å fortsette, skal vi koble på kroppslåsene eller bandene våre. Molabanda, rotlås, bekkenbunn, en liten aktivering. Magelås, uddiyana banda, nederste del av magen. Energi langs ryggsøylen og nakken, forestill at du sender toppen av hodet opp mot taket. Slapp av i ansiktet, rundt øynene dine, kanskje liten oppmerksomhet rundt haken og ned mot brystet. Uten å tilte hodet fremover. Halslås, jalandhara banda. Vi lukker munnen, puster inn og ut gjennom nesen. Og kobler på ujjayi. Puster inn i brystkassen.
Når du klarer for å bevege deg, så begynner du forsiktig her med hodet. Og vi lager litt halvsirkler, eller sirkler hele veien rundt. Du bestemmer her, så raskt eller så sakte som du selv ønsker. Og vi fortsetter her med å inkludere skuldrene. Så de begynner også å rulle litt. Armene bare med, de gjør sin egen greie. Hvis du føler for å kurve og strekke ryggen litt, så gjør du gjerne det. Siste pust. Og kommer tilbake til sittende her. Vi fortsetter med hendene. Den ene hånden kommer opp. Vi begynner å massere fingrene, knokene, håndflate og rundt tommelen. Som en veldig lett skånsom oppvarming og aktivering hender og håndledd her. Fortsetter oppover armen, under armen, håndledd. Ok, vi bytter side. Tar andre hånd. Fortsetter oppover armen. Siste pust. Og så rister vi litt ut. Ok, vi legger oss ned på gulvet. Fotsålen ned, knærne peker opp. Vi skal ha litt aktivering av mage, få litt bevegelse langs ryggsøylen, så vi plasserer hendene på magen. Puster inn, ekspander. Blåser ut magen på utpust. Trekker inn hele fremsiden og de nederste ribbeina. Presser alle virvelene i ryggen ned i gulvet. Herfra kan du gå på tåballene. Og skal vi slippe ett og ett, eller begge knærne ned til en side på utpust. Og innpust, så kommer de opp igjen. Og så bytter vi og fortsetter litt her, frem og tilbake. Veldig fint, dere. Siste runde. Så kommer vi opp og føttene i gulvet. Vi fortsetter med en modifisert Supta Padangusthasana, Supine Thumb to Foot Pose. Høyre fot opp mot taket. Så vi har aktivt ben her, trekker inn magen på samme måte, men gjerne slipper i beina nå. Ta tak rundt lår, kne, legg, fot eller store tå. Så herfra skal vi trekke benet ned mot oss, men behold lengden i ryggen din. Trekk skulder ned i ryggen, roter biceps mot bakvegg og aktivt trekke nedover, nedover, nedover. Strekke det kneet det vi klarer. Fint der. Vi skal åpne foten ut til siden. Tenk at du roterer kne og tåball ned mot gulvet. Og da bakside lår opp mot taket. Vi prøver å beholde foten så høyt opp som mulig. Bruke armen for å trekke ned, kanskje strekke motsatt arm ut fra skulderen. Fint der. Siste pust. Aktiv innside lår, trekker foten opp. Vi lager et firetall over det ene benet. Så press kneet bort, hold den aktiveringen, fleks føttene og trekk alt dette her inn mot oss. Så bruk gjerne hoftebøyene for å trekke inn aktivt, og så bruker vi også hendene for å støtte litt her. Fint der. Siste pust. Så løser vi opp på utpust og bytter side. Supta Padangusthasana, strekker opp venstre. Aktiv ben, fleks foten, ta tak. Finn versjonen som funker for deg, men aktiv. Inn med magen, bandene på, ujjayi-pust går. 2 og 3. Vi skal åpne benet til siden, men beholder hele ryggen ned i gulvet. Så vi ikke begynner å lene over til venstre side. Trekker foten opp, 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 roterer fra hoften, kanskje strekker ut motsatt arm. 2 og 3. Aktiv innside lår, trekker beina opp igjen. Og vi slipper ned, 4 tall. Bruk setet, press kneet bort, fleks føttene. Bruk hoftebøyene, trekk inn, og så hjelper hendene. Trekker inn, inn, inn mot brystet. Ser veldig fint ut her.
Ok. Slipper opp her, begge føttene til gulvet. Sett opp bandasen. Så vi presser hendene ned, roterer bicepsene opp mot taket. Føtter, hender, aktiver lår, sete, rygg, mens vi presser hoftene opp. Kanskje flett fingrene, går skulderbladene litt sammen for å komme litt dypere. Trekker skuldrene ned i ryggen, roterer biceps opp mot taket. Når kroppen begynner å bli vant til stillingen her, så kan vi presse enda mer ned for å komme enda høyere opp, opp, opp og hold. Gjerne slippe magen, ribbeina. Og neste utpust. Slipp hendene, trekke magen, kurve, rulle ned virvel for virvel. Ah. Fint, dere. Ta tak i beina. Gi deg selv en stor klem. Gjerne løfte hodet og skuldrene, kanskje gynge litt fra side til side. Massere ryggen i matten. Så ruller vi langs ryggsøylen. Kommer opp til sittende, og gjerne rett inn i kanue. Eller, sorry, rett inn i Navasana boat pose. Vi skal gjøre negative knus. Så herfra, vi holder eller slipper. Beina bøyd eller strekke. Hold inn magen, tenk den lengden i korsryggen. På utpust, så sakte senker vi oss ned, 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 ned. Og så slapper ned i gulvet. Press hendene ned for å hjelpe overkroppen opp. Og så finner vi Navasana, boat pose, en gang til. Full eller modifisert, yogis choice. Puster inn, puster ut, ned, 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 og hele veien ned. Kommer opp en siste gang, litt raskere her. Vi gønner på når vi føler at ja, her kommer varmen, her kommer styrken. Vi blir mer og mer klar, mer og mer våken. Mer og mer til stede i kroppen. Kommer opp, rull over beina, sving de ut til siden. Og så skal vi legge oss ned på magen for å gjøre litt backbends. Shalabhasana. Beina sammen her bak, press toppen og føttene ned. Løft knær, spenn lår, sete, bandas, hendene ved brystet. På innpust, løft hodet, skuldrene, kanskje løft hendene. Pust ut, kommer ned. To til. Puster inn, løfter opp, kanskje løft hendene, kanskje løft beina bak. Kom høyre, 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 høyre. Puster ut og ned. En siste. Puster inn og opp, opp, opp. Pust ut, ned, ned, ned. Slap av, to pust, riste litt i hoftene. Fint der. Negative cobras. Så litt plass mellom beina. Press ned toppen av føttene. Aktive ben, sete, bandas, hendene ved brystet. Så begynner vi å løfte hodet, skuldrene. Vi bruker hendene for å øke bevegelsesområdet. Kommer så høyt opp som er ok for skuldrene. Pass på at du trekker skuldrene, skulderbladet ned i ryggen. Albuene inntil. Press ned baksiden her nå. Virkelig press, press, press. Løft opp, opp, opp. Litt til, litt til, litt til, litt til. Og så begynner vi å slippe vekten ut av hendene. Vi tipper frem. Hold igjen, hold igjen, hold igjen, hold igjen. Løft hendene så fort du kan. Puster helt ut, hele veien ned. En gang til. Puster inn og løft opp, opp, opp. Litt raskere. Hold igjen. Spenn, spenn, spenn. Puster ut og ned. Ned, ned, og hele veien ned. En siste. Puster inn, og opp, opp, opp. Puster ut, ned, ned, og hele veien ned. Nydelig. Riste litt i hoften, slapp av. Press oss tilbake. Child's pose, balasana. Bare en liten pause her. Vi kommer opp igjen, downward facing dog. Ta med oss dette fokuset her med tilstedeværelse. Jeg er bare inne i stillingen, lytter til intuisjonen og beveger oss akkurat som vi selv har lyst til. Bare gjør det som kjennes godt ut for deg og din kropp her også. Siste pust. Så presser vi ned i hendene, skuldrene til ørene, roterer biceps opp mot taket. Pust inn, se frem på utpust, bøy knærne, og så går vi frem med vekt i hendene, strake armer hele veien. Til Uttanasana, standing forward fold. Folder over her, og det samme. Lytt til kroppen din, gjør det du vil.
Bøye, strekke litt knær, folde armer, tviste, dype pust. Fint, dere slipper hendene ned. Neste innpust, halvveis løft, flat back. Pust ut og fold over. Puster inn hele veien opp til stående, upward salute, Urdhva Hastasa. Puster ut, trekker hendene ned foran hjertet. Høyre fot, ta et stort steg tilbake. Wide legs. Tærne peker mot lange siden. Ja. Press føttene ned, aktiv lår, sete, mage, bandas, lengde opp. Hendene kommer til overgang, korser i rumpa. Skal vi trekke skuldrene ned, albuene bak. Husk, søk lengde her, så ser vi opp mot taket. Slipper hodet litt bakover, pass på nakken. Så sender vi hjertet vårt opp mot taket. Så bøyer vi dypere og dypere og dypere bakover. Og til slutt her så kan vi presse hoftene litt frem. Husk å spenne sete og lår, og kanskje vi kan gå litt dypere og dypere og dypere. Men vi holder knærne strake. Press ned i føttene. Og neste innpust kommer opp. Hendene på hoftene, vi fortsetter her, puster ut. Og folder frem med flat back. Hendene du kan bestemme hvordan du lyst til å bruke de her. I gulvet, på ankler eller tær. Søker lengde på innpusten din. Og på utpusten, så folder du over. To. Og tre. Pust inn, halvveis løft for lengd. Puster ut, hendene til hoftene, press ned, kommer opp. Fint, dere er en aktiv stilling. Press ned. Vi trekker inn venstre side, åpner oss opp. Strekker litt her. Så bli her i denne sidebøyen, eller så flyter vi litt. Begynn bevegelsen fra magen. Vi puster inn, roterer, se opp mot taket. Kanskje roterer hjertet også. Hoftene er på plass. Og på utpust, igjen leder med magen. Og så twister vi over det benet som er til siden. Hendene kan forbli på hoftene, eller så tar vi tak i benet. Så puster vi inn, kommer opp igjen, hendene på hoften. Roterer, twister, opp, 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 opp. Puster ut, og over, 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 over. Siste gang. Puster inn, kommer opp gjennom side, bøy, twister, åpne, opp, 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 opp. Og puster ut, twister, kommer over, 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 hele veien ned. Ta tak, trekk oss over. Puster inn, kommer opp igjen. Sidebøy. Igjen her, inn med magen. Trekker sammen siden for å komme opp. Åh, pause. Så puster vi inn, søker lengde. Andre siden. Trekk sammen, åpne opp. Puster inn, neste, roter. Åpne hjertet, brystet. Knær, tær, hofter, peker rett frem. Og puster ut, trekker sammen, twister over, over, over. Puster inn, kommer opp, opp, opp. Og puster ut, så bevegelsen bare fortsetter og fortsetter. Vi går dypere, dypere, dypere. Puster inn, kommer opp, opp, opp. Og puster ut, folder over, over. Helt ned. Pust inn, kom opp, sidebøy. Trekker sammen tilbake til stående, og så tråkker vi oss frem på matten. Rister litt ut. To pust. Ok, fint dere. Hører dere musikken ok? Er det ok i volym? Ok, bra. Mountain pose, Tadasana. Lengde nedover, oppover, utover. Hendene kommer bak, vi fletter fingrene, gjerne samler håndflaten. Strekk armene. Trekk skulderbladene sammen, roter bicepsene frem. Vi skal strekke uten å overstrekke albuene. Ja, pass litt på her. Vi leder med hendene, og så senker vi oss ned til chair pose, Utkatasana. Trekk inn magen, lang korsrygg, før hendene opp, opp, opp. Og så folder vi over. Forward fold med hjertet åpnet. Med aktiv mobilitet. Aktive lår, bruk bandet, trekk skulderbladene sammen. Og ned, fører hendene mer og mer ned. Ned, ned. Og så slipper vi hendene ned til gulvet. Veldig rolig vinyasa til downward dog. Pust inn, halvveis løft. Pust ut, hendene til gulvet. Skuldrene forblir over. Gå føttene tilbake. Høy planke. Send vekten frem i hendene. Puster ut. Chaturanga. Lav planke.
Pust deg inn til upward facing dog. Pust deg ut. Down facing. Full stilling her, med en gang. Scapular elevations, eller pike push-ups, yogis choice. 5 stykker. På utpust, så trekker vi skuldrene ned i ryggen, og så bøyer vi albuene, kanskje bare litt, eller hele veien ned. Pust deg inn, strekker albuene, presser skuldrene opp til ørene. 2. Pust ut, ut, ut. Og pust deg inn, strekk, strekk, strekk. 3. Og inn. 4. Og inn. Og 5. Og inn. Kommer opp igjen. Nydelig der. Ok, trebent hund. Høyre fot kommer opp. Løfter opp gjerne med motstand. Fortsetter rett inn i scorpion. Åpner hoftene. Bøy kne. Trekker helen inn mot setet. Kne opp mot taket. Roterer fortsatt bicepsene frem. På utpust, kne til bryst, tiger curl. Press, press, press. Skyv oss bort fra gulvet. Sett ned foten mellom hendene. Gjør klar for crescent lunge. Dype hofter. Sett ned bakerste kne hvis du trenger det. Eller så frier vi hendene. Hofter foran hjertet. Eller strekk for lenge opp. Kanskje flett fingrene, pistol grip. Så, dyp stilling. Press ned fremste foten. Trekk deg frem så du aktiverer låret hele veien rundt. Inn med magen. Press setet. Energi ut gjennom foten. Hendene opp til armene opp til armene på utsiden av ørene. Skuldrene opp til ørene. Så skal vi presse ned på innpust. Komme videre oppover. Puster ut. Vi bøyer og kommer ned. Puster inn. Kommer opp. Blir oppe. Ta hendene ned hvis du trenger det. Eller så kommer vi lengste veien ut og over. Pass på bein, knær, balansen. Hendene til gulvet. Pyramid pose. Puster inn, aktiver, søk lengde. Puster ut, bøy fremste kne, kom dypt ned i en lunge. Puster inn, strekker opp. Og puster ut, kommer ned igjen. Bli her. Dyp stilling. Du kan ta hendene til hoftene foran hjertet, eller forleng ut og frem hvis du ønsker det. Dyp, dyp, dyp stilling. Prep for kriger 3. Så behold stillingen der du er. Når du er klar, virkelig press ned i fremste foten, trekk deg frem for å finne balansen, og så rett inn i virabhadrasana. 3. Press, press, press. Kanskje gjør et par knebøy, senker ned på utpust. Presser opp, kommer opp igjen. Og 2. Senker ned. Og opp. Nydelig dere. Siste. Senker ned. Og opp. Husk å puste. Og så folder vi frem uttanasana. Slapper av. 2 dype pust. Ok. Du kan komme opp, som vi vanligvis gjør. Eller så tar du venstre hånd på hoften. Høyre hånd. Ta tak i høyre kne, eller fot, eller store tå. Flytt vekten i venstre, så finner vi en liten balanse her. Og så skal vi prøve å komme rett opp til Uttita Hasta, Padangostasana. Så, bruk mage, bandene, pass på ryggen din, og så kommer vi opp. Finn stillingen. Press ned, strekk ståben, trekk skulder tilbake, biceps opp. Bruk hoftebøyeren, løft høyre, høyre, høyre opp. Fint dere, vi åpner opp foten til siden. Husk hva vi gjorde i begynnelsen, roter. Ja, tenk kne og tåball peker bak deg, innside lår opp mot taket. Strekk, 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 og løft opp. Superfint. Vi skal slippe foten og holde igjen. Og aktivt trekke den ned til Vrikshasana, tree pose. Uten hender eller med hender. Parallelle hofter, kne, strekk, finn lengde. Bruk setet for å trekke kne til siden. Hender, hender, hender. Kanskje åpne, kanskje se opp mot taket. 2 til pust her. Siste. Vi begynner å lukke på utpust. Vi skal sette foten over venstre. Lag et 4-tall for one-legged chair pose. Flex foten, trekk ned tilbake, og så begynner vi å senke oss rolig, rolig ned.
Så langt som du kommer, pass på kne peker i samme retning som tærene. Når du er klar, så skal vi inn i den lille armbalansen vår. Så du kan gjøre flying pigeon hvis du ønsker det. Overarmene på leggen, fleks foten, kom ned, led frem inn i hendene og prøv å løfte bakbenet. Eller så kan du komme ned og bare gjøre vanlig crow. Eller bare press ned i armene, len vekten frem og bare kjenne litt ekstra vekt i armene. Yogis shots. Fint dere, vi kommer tilbake. Chair pose. Gjerne one-legged, gjør det litt vanskeligere. Og så løser vi opp. Ned i chair pose. Vi finner en twist, så vi twister over høyre ben. Kanskje vi får albu på utsiden, skuldrene ned, åpne brystet. Pass på at knærne er ved siden av hverandre. Fint det. Bli her nå. Så skal vi gjøre litt det samme som vi nettopp gjorde. Bare at nå skal venstre hånd ta tak i høyre ben. Så høyre hånd til hoften. Så tar vi tak i kneet på foten eller store tåen. Ja. Flytter vekten i venstre, så løfter vi opp. Og så skal vi strekke. Så nå er vi twistet mot høyre ben. Der, ja. Fint, Olga. Og så kan du gjerne strekke ut foten hvis du vil det. Og kanskje strekke ut motsatt da. Bicepsene oppover. Lengde ut gjennom fingertuppene, inn med mage, lang korsrygg. Åpne brystet, skuldrene ned, nakke, jalandharabandha. Så begynner vi å komme inn igjen, tilbake til twisted chair. For å komme inn i sideplanke. Vekten i høyre, strekker ut venstre, setter ned venstre hånd der venstre fot var. Så begynner vi å åpne oss opp. Vashistasa, full sideplanke. Bicepsene frem, skuldrene ned, spre skulderblad. Puster inn, senk hoftene ned. Puster ut, press hoftene opp. To, rolig ned. Pass på skulder over hånd. Og en siste, rolig ned. Og øverste ben setter vi ned bak oss for wild thing. Så setter vi oss ned på setet. Så gjerne bitte litt plass mellom beina. To pust, gjør deg klar for stillingen. Pass på venstre hånd her bak nå, pekefinger, langefinger. Ja, roter biceps ut. Trekk skulderbladet ned, så gjør god støtte. Så hofter opp, skulder over hånd. Så får begge føttene ned i gulvet. Kanskje presser kommer dypere, dypere, dypere. Roter hjerteblikket opp mot taket. Kanskje vi forlenger den armen over, ja. Eller så er den i hoften. Og går dypere, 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 dypere. Og så kommer vi og setter oss ned. Herfra der. Tilbake til en høy planke, men behold høyre ben bøyd. Så når vi kommer her, så trekker vi foten opp og over. Tenk tiger curl. Setter da høyre fot på utsiden av høyre hånd. Og senker venstre kne. Lizard pose. Dyp hofte åpner. Kanskje du kjenner litt bakside lår, fremside hofte og lår på bakbenet også. Så bli her. Kom ned på underarmene hvis du ønsker det. Sånn som du gjorde sist, Ila, kan du også gå opp på bakbenet. Eller løfte kne bak for å gå enda dypere. Ta et par dype pust her for å forberede oss til neste stilling. Ok, bli her eller vær med til flying splits hvis du ønsker det. Da jobber vi litt under det benet her. Tenk på armplasseringen, ja, cirka skulderbredde, pekefinger, lange finger. Bøyer albuene, prøv å ligge opp på albuene. Og så løfter vi opp foten. Prøv å løfte bakbenet, du kan hvile hodet ned i gulvet hvis du ønsker det. Når du er her, kanskje du strekker ut andre ben. Så går vi bare dypere, dypere, dypere. Bruk setet, bruk ryggen, holder oss her. Og pust, pust, pust. Ok, vi løser opp. Tilbake. Lizard pose. Så skal du opp til en håndstående. Så du skal flytte fremste ben inn mellom hendene, og så skal du sparke opp tilbake til benet. Så bruk god tid her. Tenk på plasseringen av hendene. Ok, vi setter inn foten. Tenk på vekt. Dette her som vi jobbet med før, med tre ben, og presse og gjøre en liten kick-off. Ja, så når du er klar, kommer du opp. Finner balansen, finner styrken. Holde, holde, holde.
kommer ned, tar gjerne et par kick-ups. Eller bare jobber trebent. Og vi folder frem, ut av nasen. Slapp av, to dype pust nå dere. Pust inn halvveis, løft for lengt. Pust ut, fold over. Pust inn hele veien opp. Puster ut, trekker hendene ned. Tre-fire pust. Slapp litt av, samle energien, ta noe drikke hvis du har behov for det. Så tar vi andre siden. Stå foran på matten når du er klar. Mountain pose, tadasan. Vi fletter fingrene bak, motsatt denne gangen. Samme hendene. Strekk, åpne opp. Vi går litt raskere denne gangen. Så, kjenn energien, kjenn lengden. Før hendene bort, begynner å bøye knærne, chair pose. Dyp, dyp, dyp stilling. Så fortsetter vi å lede med hendene, og vi folder over. Dyp, dyp, dyp stilling. Bare to pust her. En. To. Pust ut, slipp hendene ned. Pust der inn, halfway lift. Pust ut, fold over. Hopp, gå, fly tilbake, lande lydløs for chaturanga. Pust inn, upward facing. Full stilling, press. Bruk bakside, bakside, bakside. Pust ut, downward facing. Fem scapular push-ups, eller pike push-ups. På utpust, trekk skuldrene ned, bøy albu. Pust der inn og opp. To. Tre. Fire. Og fem. Finn stillingen, venstre ben, tre ben kommer opp, gjerne med motstand. Når du ikke kommer høyre, så åpner du opp. Finner scorpion, trekker inn kne. Holder her litt til, litt til, litt til, litt til. Åh, scorpion. Nei, men tiger girl, unnskyld, kommer frem. Press deg bort, lag plass under deg. Sett ned foten. Åh, runner's lunge. Sett ned bakerste kne hvis du trenger det. Så vi gjør klar for crescent anjaneyasa. Puster inn, armene kommer opp. Finn den aktive stillingen, press ut i alle retninger. Dypt ned, magen, lår, bo, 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 trekk deg fremover. Og så presser du ned de fremste kne, og kommer opp, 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 opp. Fortsette, forleng, puster ut, og press ned og trekk deg frem. Bruk magen, bruk setet. Og kommer opp igjen, opp, opp, opp. Lengste veien ut og over det fremste benet, så langt vi kommer. Og pyramid pose. Og slutter nasa. Fint her. Pust deg inn, aktiv stilling. Og bøy fremste kne, trekk deg frem. Pust deg inn og strekk. Dette her er en preparasjon for kriger 3. Kommer ned, så fokus på fremste benet her nå. Press ned. Vekten over. Hendene, hendene, eller hendene. Allerede her kjenn kontakten, helen og fingertuppene. Når du er klar, hopp, gå eller press deg opp til kriger 3. Så puste ut, bøy ståbenet. Puste inn, kommer opp. Bakerste kne og tåball peker ned. Puste ut. Og opp, siste gang der. Puste ut. Skal vi få en liten pause? Og kommer opp. Kanskje med motstand. Holder over til uttanasana. Tre pust. To. Og tre. Vi flytter vekten inn i høyre fot. Høyre hånd kommer på høyre hofte. Venstre tar tak i venstre hånd, tar tak i venstre kne, legg, fot eller store tå. Eller så kommer du opp som vanlig. Ja, skal vi prøve å komme rett opp til Uttanasana. Men pass på ryggen, så bandene på, press ned i foten og løfter oss opp.
Fint der. Finn den aktive stillingen. Gå dypere, dypere, dypere. Kontakt med pusten. Når du er klar, åpne benet ut til siden. Hoften er på plass, roter innsidelår opp. Ok, når du er klar, så slipper du foten, holder igjen. Trekker inn baksidelår. Finner innsidelår eller legg. Pass på foten at den ikke er på innsiden av kneet. Ok, samle hendene. Eller strekk opp, finn din virksasen. Presser innsidelår mot fotsåler, fotsåler mot innsidelår. Bruk setet for å trekke tilbake. Hei! Siste pust. Vi samler hendene, trekker ned. Lager et firetall her. Bruk setet, roter ut, trekk kneet tilbake, fleks foten. Og så bøyer vi, kommer dypt, dypt, dypt ned. One-legged chair, krysser over og ned til flying pigeon, hvis du ønsker det, eller valgfri armbalanse. Skru på alt sammen som vi nettopp hadde på. Fint, Olga. Press overarmene mot leggen. Fint, Ila. Len frem, len frem, len frem. Yes! Ja! Nydelig. Siste pust her. Vi kommer tilbake. Dyp stilling. Retter opp foten. Så setter vi på twisten. Åpner opp. Chair pose with a twist. Skru på alt sammen. Inn med magen. Lang korsrygg. Trekk skuldrene ned. Åpne brystet ditt. Ok, så gjør vi motsatt enn det vi hadde. Vekten i høyre. Venstre hånd i venstre hofte. Vi tar tak med høyre hånd på venstre kne eller fot eller rundt stortåen. Flytter vekten inn, og så løfter vi opp. Ja, så nå er vi twistet mot venstre. Så finner vi stillingen her først, før vi begynner å presse foten inn i hånd og strekke ut. Strekk ut motsatt arm. Åpne opp, kom dypere inn i stillingen. Trekk inn magen. Så skal vi jo begynne som en klasse. Lag korsrygg. Fint der. Kanskje løpe foten litt høyere, høyere, høyere. Og så skal vi rolig senke oss ned. Tilbake til denne stolen. Høyre hånd bytter med høyre fot. Gjør klar til sideplanke. Åpner opp. Vasisthasana. Finner stillingen. Press ned. Hoftene opp. Stabiliser skuldrene. Pust inn. Senk hofta. Pust ut og opp. Og rolig ned. Og kommer opp. Siste gang, yogis. Vi er snart ferdig. Og ned. Nå er det bare sånne gøye ting igjen. Puster inn, kommer opp. Det øverste benet sett ned bak deg. For wild thing. Yes, der ja. Fint. Så fra sideplanke, setter oss ned bak. Kanskje litt plass mellom beina. Pass på armen. Her er kluen. Ja. Så du roterer armen ut. Presser ned, kommer opp. Tenk det litt som en sideplanke. Bare vi åpner oss opp. Så gå inn, lår. Spenn lårene dine. Spenn setet ditt. Gå inn i ryggen. Kurve, kurve, kurve. Press opp. Slipp hodet, slipp hodet. Hofta opp, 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 opp. Og puster ut, senker oss rolig ned. Nydelig der. Superfint jobbet. Ok, slapp av. Ok, så nå kan du bestemme. Høy planke. Høy planke til lizard, eller ta med deg venstre fot over tiger curl og sett den ned. Og så kommer vi ned med høyre. Så bli her, finn den strekken, kom ned på underarmen hvis du vil. Lang ryggsøyle, løft opp bakbenet. Husk det her med benet her foran, ja. Hvis kneet peker i samme retning som tærene og vi har benet inntil oss, så er det litt tyngre. Tar vi foten litt lenger ut til siden, så blir det litt lettere. Ser helt nydelig ut der. Så virkelig, gå inn i dypen. Åpne opp. Dette er en fantastisk stilling for å åpne opp dypten i setet. Men også en forberedelse her til flying splits.
Så då går vi under, ja, på ben over oss. Hendene, bøy, len deg på overarmene, på albuene. Prøv å løfte opp foten, trekk helen inn til setet. Du kan ha hodet ned hvis du vil. Ja, og så prøv å løfte opp bakbenet. Bli her, prøv å løfte opp hodet, og så kan du strekke beina mer og mer etter hvert. Bøy bakerste kne, Ila. Litt mer. Ta gjerne hodet ned i gulvet, og så tenk helen inn til setet. Ja. Ok, dere. Siste par pust her, så løser vi opp. Siste vi skal gjøre, flytte venstre ben til innsiden her. Gjør klar for håndstående press. Vi kommer opp, kjenn vekten, plasseringen, biceps, skuldrene til øret, mage. Press, press, press. Masse styrke. Og så kicker vi opp. Bare det vi trenger. Og finner håndstående. Ja, fint der. Siste to pust. Ok, vi folder over. Slapp av. Pust inn, halvveis løft. Pust ut, fold over. Pust inn, hele veien opp til stående. Pust ut, trekker hendene ned. Oh, ok, guys. Woo! Super, fantastisk. Det var det. På den harde fysiske biten, ta noe å drikke. Når du er klar, så kan vi sette oss ned, så skal vi begynne å tøye litt ut. Bare ta et par pust her. Samle energien igjen og bare... Åh. Vi begynner med Paschimottanasana. Seated forward fold, strekker ut beina. Lengde, aktivere, kom over, ta tak. Igjen, skru på. Hvis du er sliten, så gjør en passiv stilling. Hvis du har mer energi, gjør en aktiv. Biceps opp mot taket. Roter biceps opp. Skuldrene ned. Trekk deg frem. Bandas ila med lengde langs ryggen og nakken. Fire. Og fem. Løser opp og utpust. Vi tar med oss høyre ben opp for Cradle the Baby. Så jo mer du har bøyd, ikke sant, jo lettere er det. Vi krysser over. Og så skal vi trekke benet her inn mot oss. Så vi kan ta tak her og bare holde. Bruk setet for hjelp å rotere ut. Kanskje vi kan plassere foten inn i motsatt albu. Så flekser vi den foten for å passe på. Ta tak rundt leggen. Sett deg opp. Trekk benet inn. Ja. Åpne brystet, trekk skuldrene ned. Kanskje strekke kneet bittelitt. Aktiv ben her fremme også. Ok, vi fortsetter her. Archer's pose. Vi trekker foten her bak oss. Ja, så aktiv stilling også. Retter oss litt opp, inn med mage. Vi kan bruke hoftebøyer for å hjelpe. Holde foten litt bak. Kanskje vi kommer under. Så bli gjerne her, ok? Eller så fortsetter vi inn til kampis. Da begynner vi å strekke. Vi holder taket her, aktiv lår. Ja, hvis det går, så kan vi prøve å få tak i foten med den andre hånden. Så når vi kommer litt høyere opp, ta tak i utsiden av foten. Du kan tenke å rotere kne og tobbe litt mer inn mot deg selv. Den andre armen, samme arm som ben, kommer ned i gulvet. Trekk skulder tilbake for å hjelpe den foten. Hånd i gulvet, og åpne. Du kan godt lene litt inn i den siden hvis du vil. Trekk inn magen, søke lengde, lengde, lengde. Fremside lår, strekk av kneet ditt. Fleks foten aktiv. Åpne opp skulder, tenk roter. Triceps, roter triceps, bakside arm, opp mot taket. Ok, og vi begynner å løse opp. Så bytter vi side. Veldig fint dere. Så den her er litt tung denne, ja. Så vi bruker god tid. Cradle the baby. Åpner opp. Finner din versjon. Husk, fleks foten. Pass på knærne. Retter oss opp. God støtte. Spesielt i ankel og kne.
Jo mer du strekker kneet, jo mer kjenner du de sete. Ok, siste pust. Åpne opp, archer's pose, hold aktiviteten, strekker tilbake. Ja, kanskje ta tak under, bli her og holde. Du kan slippe kneet litt ut til siden hvis det kjennes bedre ut, eller trekke inn til. Og når du er klar, begynn å strekke kneet, sakte, sakte, sakte. Bli her, kanskje ta tak over hodet. Strekk ut den andre armen, press tilbake. Og løfter oss opp. Fint, bra dere, nydelig. Sakte, sakte, sakte. Lytt til kroppen, kjenn etter. Siste to pust, gå litt dypere. Og begynner å løse opp på neste utpust. Ok, sakte, forsiktig med kroppen. Rull over beina, finn din downward facing dog. Høyre fot kommer frem mellom hendene, senk bakerste kne. Bli her, sett på en twist, eller ta tak i beina bare. Så aktiv stilling, ja, som vi gjorde i lungene, lave hofter, mage, sete, åpne bryst. Baksiden lår trekker foten inntil. Og vi løser opp og finner duen. Sett ned foten under deg. Gjør duen som vanlig, eller sett på en twist her hvis du ønsker det. Da er det samme hånd som kne, setter i midten, og så tar vi motsatt arm og twister mot det kne som er bøyd. Så samme hånd som kne kan bli der i gulvet, eller strekke over hodet, eller så kan du ta den på motsatt hofte, og hjelpe for å åpne brystet enda mer, og gå dypere inn i twisten. Da trekker vi skulderbladene sammen, skuldrene ned. Fint, dere. Siste pust. Og vi løser opp, hendene ned, gjerne aktiv stilling for å komme tilbake til downward facing. Så bytter vi side. Venstre ben kommer frem. Finn din strekk, fremside av hofte. Valgfri her. Finner pigeon pose, enkel eller med twist. Så da tenker du at du skal rotere hjertet mot kne, som en bøy. Og vi løser opp. Svinger bakbenet frem, legger oss ned på ryggen. Ok, yogis. Supta Padukonasana. Samle fotsålene. Åpne opp innside lår. Hendene gjerne opp eller bare ut. Slapper helt av her. Det blir siste forberedelser for Shavasana. Så når vi er klare, så er det bare til å strekke beina rett ut. Kjenn når du ligger her nå. At du roer ned pusten. Vi gir slipp på bandene, Ujjayi. Slapper av innside, fremside lår og hofter. Slapper av i magen, ryggen, rundt skuldrene. Slapper av i armene våre, hender. Nakken og hodet slapper av rundt ansiktet. Så jo lengre vi ligger her nå, jo mer rolig blir vi. Vi skal bare ta et par til pust her, og når du er klar, så kan du strekke deg ut til Shavasana og hvile.
Så mens vi ligger her, skal vi la tankene gå tilbake til dette med tilstedeværelse. Så vi skal bare lytte og observere det som praksisen har gjort med kroppen vår. Skal vi ha 3-4 minutter her nå? Vi begynner å komme tilbake fra der vi er. Bevege litt forsiktig på kroppen. Ta noen dype pust. Kanskje strekke litt. Når du er klar, så kan du rulle over på en av sidene dine. Og videre derfra. Finner den enkleste veien opp til en behagelig sittestilling. Lengde langs ryggen. Jeg hadde avslappet blikk eller øynene igjen. Ta et par pust her for oss selv.
Og gjerne la tankene dine gå til noe som du er takknemlig for at det finnes i livet ditt. Så kommer vi tilbake til her og nå. Samler hendene foran hjertet, tommelen inn til brystet. Og så takker vi hverandre for i dag. Namaste. Ok, dere. Tusen takk for i dag.